Grunnflaten på Forsthallen er 5200 kvadratmeter, og det Søylen da har gjort, er at vi har tatt 20 kroner, som bare koster 3 kvadratmeter med midler, ganger 5200, og gitt til TV-aksjonen. Og min utfordring til alle dere som i eiendomsbransjen her i salen, det at dere plukker ut en eiendom dere har, så gjør dere akkurat samme. 20 kroner per kvadratmeter grunnflate. Og det så mange advokater her, og da utfra dere, til å ta den store gjenfordringen og ringe på hytta og så videre. Stig Bekk, skal være her, ta stallen din.